Radioresepsjons vitsespalte. For en jobb, altså, hæ? Ja, det er en kjempegøy jobb. Man bare får inn vits på vits på vits på e-post og sms. Tusen hjertelig takk. Men husk på at vi har ikke hobbyen vår som jobb, for det er ingen av oss som forteller vitser på fritiden. Nei, det er sant. Nei, det er ikke så fantastisk, jeg ikke jobber. Nei, men det er, altså, vi er profesjonelle. Ja. Vi tar imot vitser og foredler de, formidler de. Ja. Jeg har lyst til å ta to veldig kjappe. Jeg skal ta en gammel klasse som jeg tok meg selv og le av nok en gang. Jeg tar den første, så skal jeg ta en engelsk god en første. Det er en til glede for nye lyttere, eller? Til glede for nye lyttere. den kommer fra Dagfinn, kongen av Kongsberg og Sigdal. Han jobber også i Outlook. Her kommer der en one-liner. Hvem er kongen av nudiststranda? Kongen av nudiststranda, det er Husker dere han? Jeg tenker først når jeg hører kongen, tenker jeg på kong Harald med en gang. Det er en kjempestor penis. Yes, for det er det han med en kaffekopp i hver hånd og 12 smultringer. Ja, han spiser smultringer, kongen av nudiststranda. Elsker smultringer. Eller har han kronen på hodet også? Nei, det er bare helt et uttrykk. Jeg skal ta en rask på engelsk da. Hvorfor det? Jeg sa jeg skulle ta to korte. Den kommer fra Morten Laugerud. Han er webutvikler i Flytteportalen AS. Absolutt. I just finished reading the dictionary. Turns out the zebra did it. Ja da. Har du hørt den før? Nei, men jeg er veldig klok. Jeg er veldig smart. Jeg skjønner det. Hvorfor ler dere ikke da? Jeg synes ikke det var morsomt nok, og så er jeg ikke sikker på at zebra er det siste ordet i ordboken. Nei, men det er da et bilde på liksom da, at det er noe av det siste. Jeg skjønner at du skal ha et bilde på det, men det er kanskje Zumba, for eksempel. Zumba, det er en type trening man kan gjøre. Ja, men Zumba did it. Det er en dans, kan ikke drepe noen. Liksom, det kan jo drepe, altså. Ja, jeg kan ta en sånn utrolig kort enn jeg også. Ok. Og den er fra Laban Lars. Hei, Laban. Han skriver på engelsk: How do you find Will Smith in the snow? How do you find Will Smith in the snow? Is it something about snow being white and he's black, maybe? No, it's not racist at all. No, I wasn't saying it's racist, because it's not racist just because you say... But that's the real... That's how you find Will Smith in the real snow. Yeah, because if he has, like, white clothing on him and he's on the Hardangervidda... It's just a head. It's just a head. Yeah. And if it turns out naked, it's easier for the seeking helicopter to find him. Give us the punchline. How do you find Will Smith in the snow? William. By searching for fresh prints. Oh! By searching for fresh prints. Fresh prints. Tenk på det, tygg på det, tygg og kos deg med det. Tidlig i karrieren. Vi kan ikke begynne å forklare vitser. Hva er ordspillet? Hva er ordspillet? Ja, det må jo være... Hva er Fresh Prince? Altså, Fresh Prince er en karakter som Will Smith gjorde. Ja, det skjønner jeg. Hva er ordspillet? Hva er dobbeltbetydningen i den vitsen? Ferske spor. Fresh Prince, ja. Ja, ferske spor. Ikke fresh, du skjønte ikke denne, Bjørte. Nei, det var misforstående. Du sa bare, Fresh Prince, den referanse jeg tar. Jeg synes vitsen er morsom, men det må jo være en dobbelt betydning. Du synes jo ofte bare at historie er bare, altså, bare denne blyanten er grønn. Ja, det vet jeg, for blyanten er jo grønn. Ja, men du, jeg synes ikke du uttalte det, Erik. Nei, jeg sa ikke. Ja, det jeg sa, Fresh Prince. Nei, for man kan gå tilbake nemlig, og finne dokumentasjon på hvordan jeg sa det. Og jeg er ganske sikker på at jeg sa You look for Fresh Prince. Det kan ikke bare være morsom bare fordi man leter etter en fersk prins. Nei, en fersk prins, det er rart. Jeg tar det nå. Det er litt rasistisk, men det er utenlandsrasisme, så det er ikke så farlig. Ja, for det handler om det er en tyrker i London, og Tyskland er involvert her, i hvert fall. Tyskland er også involvert. Ja, så det er ikke, dette her er utenlandsvits, Urix-vits. Det har ikke noe med Norge å gjøre. Nei. Får ikke støtte av Innovasjon Norge. Jeg vet det finnes tyrker i Norge også, som jeg har veldig stor respekt for Tyrkia. Jeg har besøkt land deres. Jeg har ikke så veldig stor respekt for Tyrkia, faktisk. Hvorfor ikke? Nei, det har noe med... Ja, men samme det. Ja, det. Jeg har vært og besøkt landet der, det er varmt og godt der. Kjempegod mat. Kurdene er veldig dårlig. Men gjør det noe da? Ja, alle tyrkere behandler jo ikke kurdere dårlig. Nei, men de har jo kriget og drept på fotet da. Det offisielle standpunktet. Her er det til glede for kurdere da, kan du si den vitsen her. Ja, kurdersk gledesvits. Det er fra Andreas, født i Rick Astley's år. Hei, Andreas. En tyrkisk herremann kommer inn i en bar i London med en stor og flott papegøye på skulderen.
Han bestiller en kopp te, og når servitrisen kommer med den, så må hun jo nesten spørre, hvor fikk du tak i den der? I Tyskland! Det kryr av dem der! Smelter papagøyen. Det er jo utrolig mange tyskere. Det er jo tyrkere i Tyskland. Litt fordi den ligner på hverandre. Det begynte på ty, at det kanskje har noe med det å gjøre, at man føler seg mer hjemme der. Ja, vi drar til et sted der de to første bokstavene ligner på det landet vi kommer fra. Ja, jeg ville følt meg mer hjemme hvis det fanns et land. Jeg vil ta en til, fordi jeg er så utrolig godt i gang. Ja, så kult da. Jeg tar den her fra, det er fra Pure, kjepp. Pure. Tre blondiner er strandet på en øy da de tre? Tre blondiner, ja. Jeg hørte bare ikke. En, to, tre blondiner er strandet på en øy, og den skal vel sannsynligvis være øde. Da de finner en magisk lamp. Hva sa du? Lampe. Lampe. På en øde øy? De finner denne lampe på den øde øyen, og de gnir på den, og en ånd kommer ut og gir dem et ønskevær. Gjør meg så smart at jeg kan komme vekk herfra, sier den første, og vipps, så får hun rødt hår. Etter en stund går hun ned til stranda og legger på svøm, fordi rødhåret er da litt grann smart. Ikke så immer smart i mine øyne, men ja, det kommer, okay. Er kanskje noe med poenget av vitsen her også. Får rødt hår og svømmer da, legger på svøm. Gjør meg enda smartere enn henne, sier den neste blondinen, og vipps, så er hun en brunette. Hun setter i gang med å bygge en båt og seiler av gårde. Nå snakker vi. Ja, den siste blondinen ber selvfølgelig om å bli enda smartere enn de to første, og vipps, så er hun en mann. Umiddelbart går han bort til broa og går i land på fastlandet. Ja, det er så typisk. Så brunetter og rødtopper er ikke smartere enn det. Neida. Så kvinner generelt er veldig dumme. Jeg tror rangeringen skal være mann med alle typer hårfarger er smartere enn både brunetter. Selv om det er uten hår. I hvert fall følger Purre Kjepp. Altså at menn er smartere enn alle hårfarger til kvinner. Jeg skjønner hva du mener. Ja, for du går ikke god for den rangeringen. Jeg mener... Stiller du deg bak Purres rangering? Nei, jeg tror det finnes kvinner som er smartere enn meg, det tror jeg. Ja, det tror jeg også. Jeg tror det finnes kvinner som er smartere enn deg også, bare så det. Ja, det skulle jeg likt å sett. Jeg kan ta en vits her i mellomtiden, mens vi leter. Det er fra Morten. Hei, Morten. Er Morten 1, eller Morten? Morten Haugen. Hallo. Hei. Han har sendt inn en pandavits, som er mest sannsynlig ingen kommer til å skjønne. I hvert fall ikke her i studio, i hvert fall kanskje kommer etter hvert. Skal jeg konsentrere meg skikkelig? Ja, jeg skal gjøre det sakte. Jeg gjelder å følge med der ute. Ja, så er det også noen gloser man må kunne for at man skal skjønne det. Kan du ta det først, kanskje? Nei. Herregud, det er jeg. A panda walks into a cafe. Jeg skjønner så langt. Ja, den er grei her. A panda walks into a cafe. He orders some food, then fires a gun and heads for the exit. Her begynner det å skje spesielle ting allerede. Men du synes jo det allerede er en vits. Ja, jeg koser meg. Men jeg skjønner det også, føler jeg. Ja, det tror jeg du gjør. Han begynner å skyte inn på kaféen, da, pandaen. Ja, han skyter i hvert fall et skudd, ser det som. Og så løper han og går. The bartender shouts after him, hey, what the hell did you do that for? What do you mean? The panda replies, I'm a panda. Okay, what does that mean? The panda hands the bartender a wildlife pamphlet reading, the panda, large, black and white bear-like mammal, lives in China, eats, shoots and leaves. Eats, shoots, skudd, and leaves, løv. Eats, shoots, and leaves. Ja. Fires a gun and heads for the exit. Eats, shoots, and leaves. Okay, begynner å demre. Han spiser skudd, ikke sant? Panda spiser skudd. Det var for avansert til å være morsom. Der prøvde jeg å være pedagogisk også, men det gikk ikke gjennom. Ja. Nei. Jeg tar en siste. Nå er det min tur. Nei, men, så, jeg bestemmer, for jeg er programleder. Ja, det er mulig at dere lever i en sånn kyrre-regime her disse dagene, men nå er det jeg som er programleder. Men da kan jeg tegne først, og du tegne etterpå. Vet du hva? Siden jeg er såpass grei, og jeg har vært veldig snill mot deg i dag, Bjørte. Jeg var veldig snill. Så skal du få lov til å ta en vits. Og jeg sier som Cape, we got all the time in the world. Ja. TikTok. Det kommer fra Jon Fredrik. Beating my head like a big drum. Ja, også. Jon Fredrik har skrevet denne vitsen. Hallo. Læreren ser at Ole spiser chips. Kips, chips, i klasserommet. Jeg vet ikke hvordan dere uttaler det her på Østlandet. Chips. Chips. Læreren sier, det der vil jeg ikke ha noe av. Ole sier, det får du ikke heller. Nei, det ser Ole ikke dumme. Da tar jeg den siste her før vi tar en liten musikalsk chill-out-periode. Det er fra Vidar Nilsen. Hei, Vidar. Et gammelt ektepar sitter i kirka. Så sier dama, jeg slapp en lydløs fis, hva skal jeg gjøre? Ja, den er god, den der. Mannen sier da, først og fremst så kan du gå og skifte batteri i høreapparatet. Skifte batteri i høreapparatet. For den var ikke lydløs. Nei, det var lydløs. Lydfull, var det lydfull, ja. Absolutt lydfull fis. Vi skal høre CLMD. Dette her er Black Eyes and Blue i RR på P3.